kom skjelterekke og drageluke for haling av line og garn. Det var et stort fremskritt, men arbeidet ved luka var både anstrengende og farlig. Flere ulykker og forlis på grunn av sjøfylling skapte etter hvert behov for å lukke båten helt. Sammen med rederiet HP Holmeset på Sunnmøre og Sintef i Trondheim startet Fiskerstrand Veft i 1997 et utviklingsarbeid med siktemål å lage en tett båt der redskapen kunne hales gjennom en åpning i skroget under vatten. Det ble et møysommelig arbeid med beregninger og forsøk. Mange faktorer spilte inn for å få et resultat som fungerte og samtidig gav et effektivt fiske. Løsningen som ble valgt var et innvendig basseng i vannlinja midt i båten, og en ellipseformet brønn opp gjennom skroget. Systemet er enkelt og logisk, men vanskelig å få til i praksis. Det har tidligere forsøk vist. Det var som å stemme en fiolin. Det nye og viktige med dette arbeidet var nøyaktige beregninger og realistiske forsøk i modelltank. Tilsammen har det gitt en optimale form og plassering av brønn og basseng. En viktig del av Geir-prosjektet var å få en båt som kunne fiske i dårlig vær, og det har lykkes til fulle. Med vind på opp til 70-80 knop og bølger på opp til 10-12 meter, varierer vannstanden inne i brønn med bare om lag 1 meter. Systemet fungerer som en bølgedemper, og draging kan fortsette under forhold der andre linefartøy må gi opp. En tett båt gir bedre sikkerhet og arbeidsmiljø for mannskapet, og kontinuerlig drift gir bedre økonomi for rederiet. Fordi det er mindre bevegelse i båten midtskips, faller det færre fisk av ved haling enn på konvensjonelle fartøy. Fisken som likevel faller av, blir liggende i bassenget og kan lett berges. Det gir større fangst og bedre økonomi. Med Geir er en ny norm satt i linefiske. Bedre arbeidsmiljø, sikkerhet og økonomi.